Faktura. Fiken gjør det enkelt å fakturere. Man velger kunde, produkter, man kan fakturere med eller uten moms, og også legge inn en eventuell rabatt. Selve fakturaen sendes så enten på e-post eller på. Man kan også inkludere en personlig beskjed til kunden, og man kan legge med så mange vedlegg man vil til fakturaen. Du kan enkelt se om faktura er innbetalt eller åpnet av kunden, og du kan gjøre oppfølginger og purringer med et tastetrykk. Det er like enkelt å registrere en utgift i fiken. Man velger leverandør, deretter hjelper programmet deg med å legge inn resten. Papiret kan du kaste når du skanner det i appen vår. Fiken gir deg oversikten du trenger. Forsiden er alltid oppdatert med de viktigste nøkkeltallene, og du kan klikke på disse for å drille deg videre nedover. Fiken kan importere data fra alle norske nettbanker. På den måten sparer du mye tid i regnskapet. Innbetalinger matcher automatisk mot utsendte fakturaer, bankutgifter kjennes igjen, og utgifter matches automatisk mot leverandørregisteret. Fiken er laget så du kan kunne sende rett inn det du trenger til Altinn. Når du har lagt inn inntektene dine og utgiftene dine, lager Fiken automatisk en omsetningsoppgave for deg, og det er bare for deg å trykke på knappen «Send inn til Altinn». Det samme er tilfellet med næringsoppgave og selvangivelse, som automatisk blir laget basert på de inntektene og utgiftene du har lagt inn i regnskapet.